President, jeg er enig med forslagsstillerne i at det er viktig å legge forholdene til rette for at folk som bor tett i borettslag og eierseksjonssameier skal ha gode og trygge bomiljøer. Jeg er kjent med det sterke engasjementet som er i denne saken. For regjeringen er det viktig at den rettslige reguleringen av slike kollektive boformer er god. Som kjent pågår det for tiden et større lovarbeid knyttet til eierseksjonsloven i departementet. Lovarbeidet bygger på en utredning fra lovutvalg som i august 2014 foreslo en del endringer i eierseksjonsloven. President, jeg mener det er viktig at vi får muligheten til å se sammenhengen i forslag og tiltak. Lovutvalget foreslo å oppheve forbud mot å kjøpe flere enn to seksjoner i ett og samme eierseksjonssameie. Forslaget var enstemmig og begrunnet i at det er lett å omgå reglene ved å bruke stråmenn eller ved å opprette aksjeselskaper som kjøper seksjoner. Departementet vil gi en bred omtale av forslaget i den lovproposisjonen som skal legges frem for Stortinget til høsten. Når det gjelder spørsmålet om å innføre rettslig grunnlag for at et flertall på årsmøtet kan innføre utleierestriksjoner i sameie, så er dere kjent med at jeg i brevet til komiteen datert 25. mai har et uttrykk for mitt prinsipielle utgangspunkt, at det er at slike regler vil representere et stort inngrep i seksjonseiers rett til selv å bestemme egen boligseksjon, om den skal leies ut eller ikke. Samtidig ser jeg at hensynet til bomiljø likevel kan legitimere slike begrensninger. Departementet utreder akkurat nå om bomiljøhensyn gjør seg så sterkt gjeldende at det prinsipielle utgangspunktet bør vike. Til spørsmålet om hybelutleie bør begrenses gjennom strengere krav til bygningsmessige endringer, vil jeg understreke at jeg selvfølgelig er opptatt av at kommunen skal ha juridiske virkemidler som er påkrevet for å unngå at det oppstår helsefarlige boforhold. I den kommende proposisjonen vil vi vurdere om plan- og bygningslovens hjemler er gode nok til å forhindre slike boforhold, eller om det kan være grunn til å endre eller supplere dagens regler. Jeg tenker da særlig på reglene om når det oppstår en søknadspliktig bruksendring, og på om hjemlene for kommunene til reguleringsplan å legge inn restriksjoner mot oppdeling av slike hybler. President, jeg mener det er nyttig at denne saken er fremmet, og at vi har muligheten til å ha denne diskusjonen i Stortinget, men jeg setter pris på at departementet får mulighet til å se sammenhengen i de ulike forslagene og tiltakene. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er representanten Jan Bøhler. Bøhler, vær så god. Takk, president. Takker statsråden for at han virkelig har gått inn i saken og vist at den skal jobbes ordentlig med inn i stortingsmeldingen. Det er godt å høre. Det jeg gjerne vil spørre om er, når statsråden skriver i sitt siste svarbrev til komiteen av 25. mai, at det vil være et vesentlig inngrep i den frie råderetten, og at det må foreligge gode grunner og så videre for å gjøre noe i forhold til det med antallet hybler, eller hvordan man deler opp kjøper opp og deler opp leiligheter. Jeg bare vil spørre om statsråden også ikke ser at når det er personer som bor andre steder, kjøper opp leiligheter, deler opp i sånn at det beskrives, det bor opp til 16 mennesker i en liten leilighet i oppgangen. Når det skjer i flere leiligheter i samme oppgang, og reduksjonen i bomiljøet, altså opplevelsen av bomiljøet, men også reduksjonen i verdier av de andre leilighetene i blokka i oppgangen blir stor, er ikke det også et slags indirekte inngrep i deres eiendomsrett, eller hvordan deres eiendom står seg? Statsråd Sanner. Det var jo også grunnen til at jeg i mitt innlegg også understreket at samtidig så må hensynet til bomiljø, man må vurdere om det legitimerer slike begrensninger. Og det gjelder flere forhold i hele dette sakskomplekset, at det kan være ulike
prinsipielle ståsted som møter en praktisk hverdag, og hvor vi må finne gode avveininger. Og det er disse diskusjonene som departementet nå går inn i, både faglig og selvfølgelig med politiske avveininger, som vil ligge til grunn for det forslaget vi etter hvert fremmer for Stortinget. Ja, Bøhler til en ny replikk. Ja, tusen takk for svaret. Jeg vil gjerne føye til, når statsråden nevner at det kan være aktuelt å se på plan- og bygningsloven og forbedringer der, så er det klart det kan ha en positiv virkning. Men det er viktig også å huske på at i boenheter som bofellesskap som dette, så har beboernes deltakelse, ansvarsfølelse, følelse at de kan gjøre noe med sitt nærmiljø. De kan sørge for at nærmiljøet skal fungere godt, og at de skal ha en god fremtid der. Det har stor betydning det også, slik at det, sånn sett så vil det ha stor verdi hvis det som de bydelsutvalgene og bystyret, når de har uttalt seg, har antydet om at generalforsamlingen bør med 2/3 flertall kunne legge begrensninger på hvor mange leiligheter som kan kjøpes opp og bygges om, og hvor stort antall hybler det kan være per leilighet, og så videre. At det ikke bare er plan- og bygningsloven og noe som liksom er en veldig fjern ting for dem, men at de har en deltakelse i sin utforming av sin egen fremtid. Ser statsråden verdien i det? Ja, president, det mener jeg absolutt er en viktig verdi, som også skal være med i vurderingene av denne saken. Samtidig så er det også vårt ansvar å sørge for at vi har et juridisk rammeverk som er tilfredsstillende til å unngå boforhold som ingen ønsker. Ja, Bøhler til tredje replikk. Hvis det er mulig, president, bare et spørsmål til deg gjelder. Også de større samfunnsinteressene. For det er klart at i debatten om integrering, vi skal behandle integreringsmeldingen her på Stortinget den 16. juni, og vi har hatt diskusjoner etter reportasjer fra Sverige om utviklingen i Drabantby-området, der med en stor andel utleie. Så det er klart at også i et integreringsperspektiv, om å lykkes med områdesatsingene, som jeg vet statsråden er opptatt av nå med forhandlinger om videre områdesatsing i Groruddalen, så vil dette være også ut fra mer samfunnsinteresser, viktig at vi går hånd i hånd med beboerne i forhold til å gi de muligheter til å utvikle sitt nærmiljø. Så jeg mener også at statsråden og regjeringen bør se denne saken i et integreringsperspektiv, og hvordan vi skal lykkes med områdesatsingene. Statsråd Sanner. Ja, president, jeg mener vi i Norge kan være stolte av mye av det arbeidet som er gjort på integreringsområdet. Det at svært mange av de som kommer til Norge og blir boende i Norge, også etter hvert eier sin egen bolig, det mener jeg er en viktig grunn til at vi lykkes så godt. For når man eier egen bolig, så gir det bedre økonomisk sikkerhet, og det bidrar også til bedre boforhold og bomiljø. Men det er heller ikke nok alene. Det er også viktig at vi får til gode bomiljø, blant annet gjennom områdeløft og summen av de tiltakene som iverksettes.